ungdom i kveld. En kavalkade over det frivillig morsomme. Det som har fått oss til å le, og da helst på de rette stedene. Men først, vi unner oss et lite forspill. Egentlig... Vil du ikke arbeid, så blir det ikke noe på. Du kan bare slå om en gang! Åh, fy faen! Nei, tykk, ja! Aper! You're the pervert! Har du gøy om musikken? Har folk sitt igjen, min venner, det er for sammen. Men folk sitt igjen, min venner. Nei, vet du det at det er jeg ikke opptatt av i det hele tatt. Ja, det har lyst til å bli blodgiver, er det det? TV-underholdningen har ikke bare gitt nordmenn noe å snakke om, den har også bidratt sterkt til det norske dagligtalene. En rekke utsagn har oppstått på TV for så å finne veien ut blant folk. Og det er ikke bare takknemlighet du føler når en seksåring svarer deg med replikken «Snurp igjen, smella di, du maser jo som et lokomotiv». Her er noen flere som fremdeles er i omløp. Livet er herlig, dere. Vi kan jo ikke se den grensen under vann. Du var skjent nå! Gosja meg. Dommeren sier at svaret er fel. Jeg får ikke sove, ja. Ja, det er en skjerte sikringsboksen. Du likte meg å hette han. Mot normalt. Tusen og tusen. Det var det. Ja, jeg har fått to generasjoner humorister her i studio. Bård og Harald, velkommen hit. Takk, takk. Første gang dere møtes? Nei, vi har jo sett hverandre. Sett hverandre, men jeg har ikke tort å hilse. Jeg har vært litt sånn blitt feil. Han blir flere. Jeg har ledd mye av deg. Ja, takk. Du var nødt til å si det nå. Hvilke sånne replikker får dere oftest i retur når dere går på gaten? Ja, mener du sånne... Ja, sånne sayings. Ja, fustasje og pengsforkoblinger. Ja. Det la vi seg, ja. Hjertelig til stede. Hvorfor det? Jo, kaffe og klyster. Det er liksom etter middag. Det var en periode når vi hadde med det arndalsgreiene, og jeg skulle ut og spise middag uansett hva jeg hadde bestilt. Jeg var ute med kjæresten til å kose meg, så fikk jeg pommes fri uansett hva jeg bestilte. Og da var det sånn, jeg bestilte ikke det, det var kokken. Ja, pommes fri! Hey! Og da etter noen nylig, det er fortsatt noen kokker som... Hey! Og det er slitsomt, ja. Når man ser tilbake på humor, hva er det som... Hvorfor er det bare noe som holder? Det er noe som er morsomt alltid, eller fremdeles, så er det noe som ikke er så morsomt. Det er så tilfellig. Når man sitter og jobber med dette her, på forhånd, så er det noe som kommer rekende på i fjøl, som er helt opplagt, og som du umiddelbart skjønner at dette her kan holde. Så er det noe som kommer rekende på i fjøl som jeg er sikker på ikke holder. Og det var det superrådet blant annet. Men skal vi sende dette her? Det er det. Vi kan ikke sende det. Ja, du er sånn... Var det mer sånn improvisert humor? Ja, det var helt improvisert. Jeg tror at vi skulle gjøre noe helt annet. Vi hadde vært og filmet, så var det en som hadde en kvart whisky, og så bare... satt vi der på... Nei, så vi skulle egentlig ha gjort noe helt annet. Men... det turte vi ikke å sende. Og så er det noe som du må grave veldig for å finne frem til, altså. Men du kan ikke på forhånd si at det blir så veldig morsomt. Det kan du ikke si. Hvordan, når oppstår det beste, og når oppstår det verste? Hva som er når det blir mest morsomt? Nei, det er vanskelig å... Kan du svare på det? Nei, det er veldig vanskelig å... Harald er ikke med deg nå, han er jo alene. Nei, det er vel... Harald, du er jo flink. Du er en sånn komiker som improviserer frem de utroligste, og setter på kamera og det legendariske gjort, mens vi er mer sånn, står opp om morgenen, spiser en yoghurt, og så sitter vi sånn, og så drikker man kaffe, og så skriver vi og skriver og skriver vi. Hender det at tekstmaterialet er såpass tynt at dere blir reddet av kostymen og sminken? Ja, så absolutt, så hender det. Det hender for hele... Nei. Det er veldig lite det, for da går det som ligger rett i hele tiden. Men det hender jo det, altså, at du må gjøre en masse rart. Jeg husker jeg skulle være... Dette var på scenen, men...
Og det skulle være en kelner som kom og var full på forskjellige språk. Og til slutt så måtte jeg gjøre de, og det var tynt i og for seg. Jeg gjorde alle triks. Jeg la meg ned på la meg prompelyde med munnen. Jeg gjorde alt mulig rart for å få det. Det hørte småsomt ut. Ja, det var. Det kunne jeg sagt med en gang. Prompelyd på gulvet. Ja, full kokk. For å jasse tekstene. Ja, og det er klart at da kommer du jo vekk fra det, da blir det noe helt annet også. En annen greie er jo da å bruke en parykk eller... Ja, du kan bruke en parykk, du kan bruke nese, du kan gjøre mye rart. Ja, det er, av en eller annen grunn så er vi mennesker altså skrudd sammen sånn at vi ler av alt som er løst. Det kan være tenner, hår eller neser. Moro er det uansett. Velkommen til Fjernsjøfjern. Her er Dagsrevyen. Er det mulig? Og da en hel bunke? Ja, ok, det er greit. Det er løsnet tang og sjøgress. Øystein, takk for praten. Det var hyggelig. Nå er faren steik, og han tyker vi for... Nei, faen, ja. Redd kuer og kriger. Redd sangen er slutt. Det er en kjent sak at nesten alt blir morsommere i fortfilm. Altså selv finansministeren vil bli morsom i fortfilm. Dette her vet KLM alt om. Film kan redde altså et hvilket som helst manus, så å si. Og sakte film, det er ikke så verst det heller. Det er egentlig bare å velge amfetamin eller valium. Dag Frøland var det, sjelden tynn i pelsen til ham å være. I vitsetegningens historie så er den øde øy sentral, især i de aller bløteste vitsene. I TV-sketsjens historie så er det kelneren som går igjen, og av en eller annen grunn altså denne berømmelige fluen i suppen. Kelner! Det er en flue i suppen her. Og slutt. Fem. Kelner! Garçon. Je voudrais commander deux potages bonne femme, s'il vous plaît. Det er en flue i suppen min. Se på den karen, du. Han snakker jo, det kommer helt vanlige ord ut av kjeften på tunga, slår og greier. Fly in my soup. What? Well, I said there's a fly in my soup. Jeg har sett på teaterskolen over 14 ganger, nå tenk. Du, den var litt dovende, pilsen er litt dev. Å, død! At du, hvor er din brød? Ja, alle kelnere er som kjent egentlig skuespillere. Og kanskje Per Aabel egentlig er kelner.
Her tar han seg på elskelig vis av Arve Oppsal, som ikke har skjønt noe av disse nymotens restaurantregningene. KM står det der, jo. Nei, står det det, ja? Ja, KM sier det der, da. Ja, det gjør det. To ganger står det KM. Ja. Og hva er KM? Kassamanko, kanskje? Nei. Gjett en gang til, da, så skal jeg si det. Det er kald mat. Kald mat, ja, men... Ja, men har du fått noe kald mat, du? Ja, fårekålen, den var jo litt kald. Da skal jeg klage på kjøket. Jeg fikk en kake. Kake, ja. Ikke si noe. Ikke si noe. Vi skal finne kaken. Ja, ja, ja. Det skal vi se. Der. Det er kaka. K-A-3. Hva? Nei, det er meg, det der. Det er meg, ja. Det er Carl. Ser du ikke det, ja? Det er Carl Andersen, ikke sant? Jeg kellner nummer 3, Carl Andersen. Jeg skriver det sånn, jeg er litt feil. Ja, ja. NRK mottar ofte sinte klager, og aller mest når man forsøker å være morsom. Vi har samlet de 3 siste kringkastingssjefene og låst dem ned i klagearkivet, og her er de, for sikkerhets skyld, i fortfilm. Illsinte mennesker. Merkelig at de greier å bli så sinte. Ja, om det finnes noe fra min tid. Nei, det er nok... Det er masse fra de 10 her, kan du skjønne. Det mindre saken er det større engasjement. Ja, det er godt vi har gått samlet, Kara. Her er et om nikkerne. Og her heter det, vi vil med dette protestere kraftig på nikkerne, som ble sendt i fjernsyn for ikke så lenge siden. Vi håper vi ikke får flere slike programmer. Fjernsyn skal være til positiv underholdning for små og store. Og da må vi protestere på slike nedbrytende programmer. Og vi føyer oss her ved rekken til alle de andre som har protestert. Jeg nevner i fleng. Religion. Kongehus. Homofili, dødelige sykdommer, banning, seksualitet generelt, og våre landsmenns innsats under den 2. verdenskrig. For å gjøre nikkerne litt krassere, så skal jeg nå forsøke å bryte alle disse tabuene på en gang. Det jeg skal fortelle nå, det er et eventyr. Det er ikke sant, men det er sterkt. Og jeg skal faen ta meg kalle den homofile, dødssyke, kristne, landsforræderske gamle kongen i eventyret. Det var ikke sant, men det var sterkt. Så sterkt at kringkastingssjef Bjartmar Gjerde til slutt stoppet nikkerne. Med følgende forklaring i Dagsrevyen. Og legg merke til nå at både intervjuer Svein Bryn og Gjerde er sterkt preget av sakens alvor. Har Henrik Sjele nå vært hos deg og fått beskjed om at dette får ikke han og nikkerne lov til å gjøre mer? Jeg har ikke reagert negativt på denne episoden. Vi bør kunne ha norsk preget aktuell satire i fjernsynet, og dette synes jeg var veldig uskyldig. Men hvorfor har du reagert så sterkt som du har gjort på dette programmet? Det som jeg har reagert på, det er først og fremst 3 episoder. For det første at dette eventyret om homoseksuelle konger burde ikke vært knyttet til bestemte personer. Det andre var at banningen i eventyret etter min mening var unødvendig. Og det tredje punktet, det er knyttet til luken av uttrykket i Jesu Kristi navn, som mange oppfatter som hellig, og som etter min mening i denne sammenheng var brukt på en uheldig måte. Vi snakket altså om et underholdningsprogram, men lite har i midlertid vært mer ømtålig enn akkurat med å tulle med kirken, og det er kanskje derfor det er så utrolig fristende. Det var da jeg var på vei til kirken i dag. Det er jo da Johannes åpenbaring, dette står. Der det står svart på hvitt at... Det var... Efeserne og deres brev til... Når dere ikke har noe annet å sende, så må dere absolutt gjøre narr av oss prester. Og så kom din mor til å sette seg på denne stolen
som da var varm av min kroppstemperatur. Og ganske riktig, 18 måneder etter ble du født. Du har jo ved Blåsoppkirke en katedral, Blåsoppkatedralen. Hvor er den? Den er ute på Vasser. Og der har de deres stav, deres geistlige stav. Nei, jeg har jo noen der. Vi har tre menighetssøstre som utgjør en slags go-go-gruppe. Ja vel. Ja, kolleger og venner. Ikke minst venner. Vi minnes han om det varme og hjertehodet medmenneske han alltid var for oss alle. Ikke bare for enkelte av oss, men jeg sier for alle. Bra til helvete, det gjør jeg. Helvete ligger vakkert til noen mil nord for Lillehammer. På den andre siden, så må jeg jo si at sluttpoenget ikke fullstendig var blottet på humor. Nei. Så langt der ifra. Bare send den sketsjen dere. Jeg tar ansvaret. Ja. Per Lønning, tar du ansvaret for at du er så fristende å parodiere? Ansvar eller ansvarsløshet? Jeg synes det er fint å bli parodiert, jeg. For det viser i hvert fall at du ikke er likegyldig. Man parodierer ikke likegyldige mennesker. Du, hvorfor er det så fristende å drive i gjøen med kirken? Dette her det kunne gitt stoff til en veldig lang og seriøs diskusjon, men dette her er jo underholdning om underholdning og ikke refleksjon om underholdning. Jeg kommer gjerne igjen til et skikkelig diskusjonsprogram. Men du lar det ligge. Men jeg synes at disse forskjellige prestescenene der, de var jo helt troskyldige og artige. Og humor består jo i grunnen i at man setter sammen noe som til vanlig ikke hører sammen, og så oppstår det en komivirkning, for eksempel disse prestene. Så kirken og humor, det hører ikke sammen? Nei, du... Det var ikke det jeg sa, men prester som blir jaget med sommerfugljakt ut i terrenget, eller som kaster ringer med prestekragene, det er det som ikke hører sammen. Per Lønning, hva er det syvende bud? Det syvende bud, det er du skal ikke stjele. Ja, det heter så, men når man skal lage TV-underholdning, da er det simpelthen for fristende. Og veldig mange av klassikerne som har vært produsert her i huset på Marienlyst, de er dessverre ikke suget av eget bryst. Ekkelt uttrykk. Uansett, sånn er det bare. Picasso, han stjal han også. I'm not pretending I really am dumb. Yeah. Yeah, I am. You know, and what's more, I'm proud of it. Dumb is beautiful. You're proud of being dumb? That's right. Mm. I mean, now, did you ever stop and think, who are all the people that cause all the trouble in the world? I give up. Who? The smart people. Smart people. That's right. Hello. Det ikke sånn. Jeg dum, jeg. Du dum, ja? Ja, men jeg stolt av det. Hva? Dumt er deilig. Det du stolt av. Ja. Jo, fordi det er jo ikke vi som er dumme som laver alt bråk i verden. Hvis du tenker deg at hvem tror du gjør det, ja? Er de smarte? Er de smarte? Ja, det er sant det. Christmas coming around again, isn't it? Yeah, must be nearly a year since the last one, I should think. It's a good 12 months, isn't it? Yeah. You get anything for your granny this year? Well, er invitert 100 mann fra Norges Bokseforbund til studio i kveld. Bokseforbundet? Mm. Så om ikke dette var desillusjonerende nok, nå skal jeg under tvil og for første gang vise deg originalen til et av de mest avholdte underholdningsklipp fra vårt arkiv. Blodgiveren Fleksnes, det vil altså si Hancock, the blood donor. It's a broadrick, moonlicht, nicht, the nicht this morning. There's a bonny wee lassie out there, Hootsman, the new. You mind sitting down there, please, Mr. Hancock? I beg your pardon for lapsing into the vernacular, but the young lady did say you were a Scottish gentleman. Well, not all Rob Roy's. Have your card. By all means, I'm ready when you are, Squire.
Nurse? Hold out your hand, sis. Now, this won't hurt. You'll just feel a slight prick on the end of your thumb. Well, I'll bid you good day, then. Thank you very much. If you want any more, don't hesitate to get in touch with me. Where are you going? Have me tea and biscuits. Hallå, du gamla, du fria. Hur mår du? Tjenare, krabbar. Jag tycker mycket om svenska legar i Norge. Mycket hyggligt att svenska broderland sender sina bästa legar över till Norge. Jag tycker mycket om julandsprogrammerna och alla ting. Att Värmeland är skön. Jag har varit i Arvika, ja. Det är för låna hundvis ett litet ögonblick. Flexnes. Flexnes, ja. Är inte du svenska? Snacka norsk? Du sa du var svensk, ja. Hur går du och ljuger på det? Det passar hit. Jag skönar vad du menar. Kan jag få låna hånden deras ett litet ögonblick? Låna hånden min? Ja, hvis jeg får den igjen i løpet av uka, så er det sånn, er det akupunktur? Akupunktur? Det er gjerne, fast du tar ikke noe sånn inn. Det er bare et lite stikk i fingertuppen. Det er helt, ikke sant, for hei! Hei! Hei, takk, høl! Hei, takk, høl! Ja, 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 sånn. Det var det. Kjøpt, strålet eller oppfunnet på ærlig vis. NRK har opp gjennom årene brakt til folket de mest merkverdige og bizarre skapninger. Og det er ikke det at noen føler seg truffet, men alle kjenner igjen noen andre. Her er et sveip gjennom persongalleriet. Ja, men Flettfrid, nå skal jeg vise deg mitt rike. Herre Ralf Kattelien. Nei, jeg er ikke interessert i Ralf Kattelien. Nei. Ja. Nei, unnskyld meg, altså. Det var jo ikke meningen min å... Nei, skjønner godt det, skjønner godt det, fru Svensen. Som har ringt til dere flere ganger i dag og sagt fæle ting til dere. Kan jeg få den mannens navn og adresse til? Hva var det han sa han skulle gjøre med dere, sa de? Staves det med K2L-er? Ja. Ja, takk. Da tror jeg nesten at jeg har fått med meg det grøvste her. Ja, da legger jo ikke noe rart at dere er forbanna, frue. Lover dere alt dette, altså ikke si han heter engang? Hvilket forhold har du til... Unnskyld meg, men hvilket forhold har du til miljøvern? Ja, og det har jeg hørt om. Det er kriminalinspektør Vidrum som ankommer her. Det har skjedd et forferdelig seksualdrap her med grove innslag av kannibalisme. Hæ? En kompis av meg som fikk sånn hjerkekikk en gang. Jeg tror han drakk... Han to liter hjelp på 10 minutter. Han døvn har da. Vi har et veldig gode miljø der jeg kommer fra. Det er Kumlok og England. Vi har bare kveld. Vi er samlet på puben her og synger coming up. Så da var det fikkert opp til grinen. Ikke det du meg? Jørgen? Han kjenner til gammel, far min. Jakob, jeg er sønnen hans, Ulrik Mikkelake. Må hilse fra fatteren for at han har det. Feire nede i Kjellestuen, nemlig de gamle knokkelfolk. De liker strøk der, de blir litt for mye for meg. Beslutte jeg, så er de ferdig. Jeg ønsker meg hilser, ønsker jeg ikke. Ikke godt. Hallo. Jeg pakker deg, Preben. Ja, ja. Ja, vi pakker, jeg kommer. Ja, jeg smyger. Hei, sånn, hils gutta, tullebarn. Hei, jeg har gått ned. Ja, jeg kommer ikke maten av din gamle tullebok. Ok, vi får stikke, vi bare smyger. Hils gamle hele knokkelen i kjelleren. Det er nytt på tål, og vi skal feire. Hei, ja. Er det noen forskjell på miljøet i dag og den gang du var ung? Jeg tenkte, nå må du ikke se på den parikken. Det folk ikke merker, det tenker de ikke på heller.
Og dessuten så har parkene kommet så langt i dag at det er ikke mulig å se når man har park. Det har jeg fått garantert. Jeg har spart på forferdelig mange batterier. Er du interessert i det? Kan det gi den der New Yorker, New Yorker? Da tar vi. Da tilgjør vi glede over i moro. 1, 2, 3, 4. Er det slutt da? Nei, det hadde ikke gjort det, altså, men... En gang til da. 1, 2, 3, 4. Start spreading the news. I'm leaving today. I want New York. I want New York. And kind, I'm king of the hill. New York, New York. Har du stilt meg et spørsmål? Ja, har jeg svart på det? Nei. Kanskje man sender? Må han svare? Nei takk, ingen av delene. Det er veldig sjelden, men selvfølgelig skal man da bare. Og da får gripe taket der, høyre, penger, venstre. Dette kan variere veldig, fra, også fra by til by, til strøk til strøk. Jeg vet at Hamar, Lillehammer, der er av en eller annen merkelig grunn veldig mange som gir penger med venstre hånda. Og det kommer ikke at jeg kjærvente på Lillehammer eller Hamar, men det er bare blitt en vane. Så hvis noen av dere kommer til Hamar på første året, dere skal jo ha et pliktår, da må dere huske på det. Super, det er ikke inn. Nei, hvor mange har de ansatt der? 400-500. Nei, akkurat supperådet, den må vi se i sin glimrende helhet. Vær så god. Vi har i dag tenkt å avlegge et besøk her i Norsk Supperåd. Det er et informasjonsorgan for supper, og i supperådets nybygg her på Øksneset finner vi rådets formann. Det er informasjonskonsulent Balle Florin. Du har vært ansatt her 2 år. Har du inntrykk av at dette med supper er i skuddet? Det er bare ikke. Det er ikke i skuddet det. Supper er ikke inne. Nei, hvor mange har de ansatt her? 400-500 stykker. Nå slutter noen, og så kommer de igjen. Men de utgir jo et månedsblad også her som heter... Suppeboken. Nei, det heter ikke det. Det heter frykt. Suppe i sentrum, vet du. Det er jo noen statistikker som de opererer med også, man kommer i dagspressen. Sånne kurver, vet du. Nå er tomatsuppen gått ned. De finner på selv? Ja. Det er så utgitt av statistikkontoret, vel? Supperådet. Supperådet. Det er bare tøyt. Og så, men de har jo vært i TV en rekke ganger. Ja, mange ganger. Da sier jeg sånn, mine damer, det blir og mer, har du forstått at suppen hører med til en måte? Det er det de gjør? Ja, det er det. Hva er det de gjør da, for en tid om igjen? Nå må vi passe på å spise suppe foran, det er bare det. De gjør ingenting her. Ikke sånn. Og så 400 ansatte. Ja, 5, 4, 6. Ja, ja. Og takk for det. Ja, og takk for det. Det er nemlig ikke bare barn som vil høre det samme eventyret om og om igjen. Det som er aller lettest å parodiere på TV, bortsett da fra Per Lønning, det er mediet selv, nemlig TV. Rune og Øystein, Bård og Harald, Vesensten, KLM, alle har de evnet å parodiere TV på glimrende vis og latterliggjøre sitt eget medium. Hva kan det komme av at dette er så veldig fristende? Men før vi nå går løs på filmsekvensene, skal vi få inn et par telegrammer. Vi gjør. Har du fått inn telefonene fra seere da? Hører du meg? Hallo? Ja, der kommer de. Ja. Spør hvilke reklame de husker. Hæ? Førsteinntrykkene ferske, ta tak i en av dem. Ja. Hun der er fin, ta tak i henne.
Ja. Nå må du forte deg. Hæ? Kan du høre meg, Harald? Ja. Ok, nå er det veldig få igjen, Harald. Ja. Snakk med hun røra der. Hæ? Jeg mente hun røra der, spør henne. Ja. Dropp det her, bare finn ja. Ett intervjuobjekt. Mitt navn er Rune Gokstad. Jeg heter Øystein Bakk. Og dette er Akkurat nå. Programmet som forteller deg mer enn det du trodde du trengte å vite. Men nå, Rune, nå har du fått en gjest i studio. Jeg har tenkt å si om. Rune? Det stemmer, Øystein. Hotel, og velkommen til onsdagens sending her i fjernsynet. Eddie? Her er i nyhetene. Her for i morgen. Hjertelig velkommen til kamera i går. Siden tidenes morgen har menneskene kommunisert med hverandre ved hjelp av lyd og bilde. Og i denne serien vil vi vise de evolusjonelle, teknologiske og vitenskapelige utviklingstrinn i denne kommunikasjonsprosessen. Det begynte med idealisme og tro på en bedre verden. Det sluttet med skandaler og pengekrangling. Dette er historien om dissimilis og mannen som ødela dem. Jan Werner! Hva heter du mer enn Jan Werner, ja? Harald Eia der, en ny Einar Lunde. Hvilket bringer oss til debatten om hvorvidt det går an å lage intelligent humor fra livet og ned. For heller ikke norsk rikskringkasting har laget sin humor med hendene over dynen. Kroppens mange funksjoner er rett og slett for morsomt. Og jeg har våknet ut én sketsj. Og det hjelper ikke å lukke øynene, for det er lyden som er verst. Her er Dagsnytt. En lettet Otto Jespersen der. Vi skal tilbake til parodiene. Slår man opp en ordbok på ordet parodi, så står det spottende etterligning. Det er ikke det hele tatt dekkende for de mange, og i hvert fall til dels kjærlighetsfylte parodier som er blitt til her på NRK. Uansett, så selv de gir kjennes egentlig bedre enn ikke å bli parodiert i det hele tatt. Jeg elsker spenning, kamp og bråk og gamle dørkarmer fra Sjåk. Jeg elsker Don Quixote, og så synes jeg rakøret er godt.
Det lukter jo jævlig, men det er jo dyrt, så jeg må jo ha det. Helt utrolig hva jeg kan få til. Det er forferdelig at vi lever og at fotballen er rund. Ja, da jeg skrev «Jeg er en by», da hadde jeg det akkurat som en by. Jeg hadde det rett og slett helt urbant. Hvis jeg blir ordfører i Oslo, da vil jeg bli en annerledes ordfører. Sett fra et miljøvernssynspunkt, så vet jo alle hvor Arbeiderpartiet står. En gang for alle, at en hver ansvarlig tenkende mann i dette land må være sammen i at før noe som helst vært gjort med alderspensjonen, så må jeg, tidligere representant Berge Furre fra SV, stilles for en riksrett. Det er helt på det regnet at jeg har brutt grunnloven. Det har jeg, og de får lyd jeg straffes. Ja, jeg må jo få si at jeg synes det er skandaløst å kalle SV et parti. Styret i Norges Skiforbund har vedtatt å utruste alle de aktive med bibler, slik at samtlige blir direkte underlagt den store idrettsleier der oppe. Og nå, for så vidt været, og på sikt må vi regne med at det i dag er relevant med langtidsvarsel. Ja, god aften. Vi går rett på temperaturen. Forrige lørdag her i underholdningsmaskinen oppga Dan Børge Akerø Odd Grythe som sitt store programlederforbilde. Også kjent som Norges eneste programleder med vaskehatt. Den hadde han alltid på seg i serien Ut i det blå, og her er han nydelig parodiert av Svein Byring i hans program Ut i det grå. Har vi det bra? Ja! Det var bra! Ja, her har vi det riktig hyggelig her på Kavringsnuten campingplass i dag. Og hvem har vi der? Jo, er det ikke så sannelig? Og du har det bra? Ja, jeg har det bra. Ja, det er lenge siden sist. Det var hyggelig. Ja, men er du ute og camper du også helt fra Gudbrandsdalen? Fra Grorud. Fra Grorud. Åra går hit. Var det ikke 64? 69. Nei, er det så lenge siden du verden som tiden flyr? Har du halt opp mye fisk siden da? Litt sånn. Har du fått noe på kroken i dag? Skal vi se? Ja, skal vi se. En støvel! En gammel utgått støvel! Det var hyggelig! Ja, av en eller annen grunn skal programleder alltid parodieres. Fjernsynskjøkkenets Ingrid Espelid Håvik har vært tolket i alt fra TV-sketsjer til skolerevyer, men det er ingen som gjør det bedre enn henne selv. Her er hun i en litt presenil utgave, med i hvert fall én nydelig øredobb, og hun skal bake knutebrød. Synes at alltid når det er noe jeg skal huske, så er det lurt å slå knute på lommeduken, men det er å blande lommeduk opp i en brød. Så hygienisk oppfatt. Jeg slår rett og slett knute på brødet. Ja, det gjør jeg. Sånn. For da husker en alt. Da husker en at det skal heve. Sånn, det er ikke dumt. Og så bare tuller det sammen. Sånn, og så da blir det. Da kan vi jo kalle det for et knutebrød. Sånn. Ja, men gud, la. Det er jo ikke... Jeg har mist ringene min. Ja, jeg synes jeg hørte noe som vært på gang. En annen berømt Ingrid Espelid Håvik, det er Trond Kirkevåg. Gjennom over 30 år så har han brakt oss et utall karakteristikker av norske og utenlandske kjendiser. Og her er et utvalg. Men ja, for så tilsetter vi litt av det vi kaller for løpeenzymer. Enzymer som vi bare heller opp i som dette. Og disse enzymene de setter vi til for å få melken til å løpe sammen. Helse direktoratet gjort det klart at man fra nyttår av... Ta ikke den ironiske tonen der, unge mann. Dette slager går langt overstrekk. Fra Svalbard og sørover. Fuktursjelen.
Här från OL-studio ska vi nu sätta över till Calgary. Så må vi i utrikespolitiken ha lov till att vara lite humoristiska. Enkelte säger att det är arbetslös. Grabosch, dels informatie, kommissionär privatnie, Hans-Willem Steinfeld. Och nu vet du. Kamera. We have decided to stop Dagbladet. Det bare snakke om å kutte litt i de programmer som allerede eksisterer. Vi skal huske på at Jesus var den første laglederen i verden. Hverdagskrigen er noe vi må lære å leve med. Men derimot bidrar til at den enkelte og det private initiativ får være fremherskende også i tida som kommer. Krasvangis, Prodis, Vosnesen, Ferien, Blasmaritia, Sadia, Oddvar, Bra. Vi har orkestret vårt på plass. Vi har et vakkert publikum på plass. Og mens herr Rex forsvinner nedover Akersgaten, retning Stortinget iført sin papirpose, som utspilles, nær sagt, mellom himmel og jord. Trond Kirkevåg, velkommen. Takk. Fortell meg, dette uttrykket så har vi juksa litt. Var det du, eller var det faktisk Ingrid Espelid Håvik som sa det i sitt film? Nei, jeg fikk jo høre i etterkant at hun ikke hadde sagt det, og da tror jeg det må ha vært meg. Nei, jeg, så vidt jeg husker nå, så skulle vi altså da lage en sketsj, og det var det vi så var, tenker jeg. Og vi, da, vi hadde ikke tid til altså, å gjøre det, disse sketsjene like lange som Ingrid gjør sine programmer. Så vi tenkte, da kan vi liksom si det rett ut som det er. Du, da bare juksa vel litt grann. Og så ble det mye kortere, så det var ikke en vits å klippe, men vi brukte hennes, så jeg tror det var der uttrykket kom. Når du laver sånne parodier, hva er det spesifikt du ser etter at du må ha en veldig observasjons... Du må rett og slett glane en del på folk? Ja. Hva er det du ser etter? Det jeg går etter er... Ja, for det skjer ofte, at det ikke greier. Så må vi kompensere ved å lage ansiktet veldig fint. Og der har jeg et kjempe samarbeid med selvfølgelig maske- og sminkeavdelingen. Så vi flyter da 90% på maske og 10% på stemme, eller vi kan bytte om. Men de to tingene går jeg etter i hvert fall. Og så spiller jeg av måten de oppfører seg på skjermen, hva de sier og hvordan de sier og prøver å etterligne disse tingene. Når har du lykkes best, synes du selv? Jeg tror nok kanskje at den optimale, hva jeg tror er noe av det bedre jeg har gjort, det er vel den parodien vi hadde på den programserien som heter Viss Bare, tror jeg. Med Frans Saksvik og... Ja. Har du om innenfor dere? Ja, Vik, har du sett på... Kan vi se på det innslaget her? Ja. Vi ser på det ja, nå. Ja, det er greit. Ja, jeg skjønner. Vi vet vel kanskje så mye om flysikkerhet i dag at vi... Solberg har, hvis kan du, vi, men vi går jo ikke over gaten, vi er jo redde for det å gå over gaten på grunn av flysikkerheten. Og Martin Dupra, du flyr jo, du er jo i luften, og sånn har du, når, er det, hva slags striper er du har der, er du Fenrik, eller er det, hva er det du? Ja, jeg er jo da kaptein, og det er klart at vi også er veldig opptatt av dette med flyskrekk. Ja, Solberg, har ja. Du... Ja, er det da noen? Ja, Køling, hvordan reagerer du på det som... Så Einar Førde-figuren din er ganske berømt. Hvordan er det å omgås ham i korridorene i NRK? Ja, jeg forhører meg først hvor han skal være på møte og sånn, så går jeg i de andre fløyene. Treffer, ja. Og der har jeg din slamp, sier han og treffer meg i gang. Så kom deg ut. Nei, da, det går fint. Det er stort sett. Føler du at du har såret mange opp igjennom årene? Skal vi se, da har vi altså han fikset noen år. Jeg tror ikke det. Det er jo veldig snilt stort sett. Det er veldig liten ondskap i det vi gjør, det er ikke noe vits i heller. Hva med Per Lønninga? Dere hadde ikke møttes før. Jeg har vel i grunn ikke sett deg før, Per. Du sitter jo der. Det må jeg jo si. Nei, det er vist første gangen i dag, men jeg har jo til gjengjeld sett deg mange ganger. Men i det flotte skiprogrammet som jeg nevnte, der var det tydelig at der hadde du studert et spesielt opptak fra Dagsrevyen. Og alt ned til minste detalj, både i antrekk og utstyr og bevegelser, var
Ja, du, jeg følte meg truffet. Jeg tror vi sa alt vi kunne om deg, men det eneste du ikke fikk vite, det var at du hadde smørefrie ski. Så. Nei, jeg har aldri falt så dypt som for å gå på smørefrie ski. Jo, det har jeg. Ok. Jeg synes du er hakket bedre. Sorry, Per. Det er klart at han ligner mer på meg enn jeg gjør selv, for han har så god anledning til å studere rollen. Og så er det en annen gang hvor du, da ikke parodierer, men hvor du snakker bakleis. Ja, akkurat det synes jeg er fryktelig morsomt, for hvis man, du kan snakke, ikke sant? Alle har jo opplevd det, de fleste snakker jo. Og de fleste har hatt båndopptaker, så hvis du snakker sånn, så skal du da spole tilbake. Så hvis du snakker, ikke bare, ikke sant? Så hvis du spoler et bånd langsomt tilbake, hvis jeg da snakker sånn som dette for eksempel, så skal jeg så får du den spolingen der. Dette ble en rollefigur, vi skal ta en titt på den. Dette var jo av de mindre harmløse rollene du hatt, men du har slått deg ganske mye også, tenker jeg. At det har vært ganske mye action i humoren. Ja, jeg har altså ramlet da i snitt 4 ganger per dag i 30 år for NRK til lønnstid 21, så det har vært en del. Og jeg tror jeg har altså det første jeg gjør når jeg kommer på jobben om morgenen, det er å skifte. Altså, skifte i underbukser, mot klær, flanellspysjer har jeg stått i 100 ganger på Karl Johan. Og stått og skiftet altså, bak folkvognsbussen med flanellspysjer, ikke sant? Jøssen og Erke Kirgård som står der, og så står det, ikke sant? Så hørte han. Nå går skiftet. Det dårlig, men ja. Ja, falt masse og skiftet noe uhyggelig mye. Så jeg har faktisk de samme klærne her fra 1968, jeg har ikke rørt dem. Det er min egen, ikke sant? Er du blitt parodiert noe? Nei, det tror jeg ikke. Jeg må jo si at jeg har holdt på nå i snart 30 år og ventet på en parodi, så Per, hvis du har noe. men jeg vet ikke. Jeg er ikke Østlands ærer, jeg. Nei, ok. Men jeg vet ikke. Er det fordi du føler deg, eller tror du at du på en måte er litt sånn lunserlig, at du ikke, når du er deg selv, så er du må være figur for å være... Ja, altså for det første så har jo jeg aldri vært meg selv i fjernsynet. Jeg er jo aldri meg selv. Nå er jeg litt av meg selv. Så det er ikke så lett å parodiere meg. Og så tror jeg at for å kunne parodiere et menneske, så må det mennesket ha noe særpreg. Det må ha et eller annet spesielt, noen karakteristikker som er spesielle, som det går an å henge seg opp i. Og jeg tror jeg er... En middel som svamp manet som glir gjennom alle folkemengder uten å bli litt merkelig. Ja. Men jeg, som sagt, jeg venter på det, og jeg gleder meg. Du liker ikke å bli intervjuet? Nei. Dette gikk jo ganske bra, da. Ja, men dette er bare prøver, ikke det? Jo. Neste lørdag så skal vi se tilbake på alle de som har latt seg intervjue av NRK opp gjennom årene. Heldigvis er nemlig ikke alle som deg, det ville jo for så vidt vært en syk verden. Mange har... Tvert imot elsket å bli intervjuet av NRK. Vi skal neste lørdag møte alt fra rikskjendiser til superstjerner. De beste, de merkeligste og i og for seg også de litt flaue. Takk for i kveld.